Hallo, godt nyttår, og velkommen til sesongåpning og verdenspremiere på Nasjonaljazzscene. Vi på full fart inn I vår tiende sesong her på Victoria, og fra nå og frem til 12. mai så skal vi presentere 75 konserter med alt fra barnas jazzscene med unge folk som står på scenen for første gang, til store internasjonale navn. Åpningshelga viser spennvidden I det vi skal gjøre. I kveld Stian Westerhus sitt nye prosjekt V. I morgen Charlotte Dos Santos, som helt utsolgt. Om to uker så kommer Fire Orchestra, som hadde fantastiske konserter her I 2014. I midten av februar skal Jon Balke gjennomføre en minifestival som han har kalt Batavalen. Midten av februar kommer Girls, som vi regner med kommer til å selge helt ut her. Det kommer en vestlandsinvasjon fra Vestnorsk Jazzsenter. Vi skal ha David Murray og Saul Williams. Det blir en spektakulær konsert her den 10. mars med pianisten Vijay Iyer og Craig Taborn på to flygler. Vi skal feire 10-årsjubileum I april, der vi skal vise en spennende idé som vi har presentert her på Nasjonaljazzscene I 10 år. Og vi åpner med et spesialprosjekt der vi har satt sammen en kvartett med Joshua Redman, Arild Andersen, Bugge Wesseltoft og Per Oddvar Johansen. Og så avslutter vi sesongen med Bill Frisell, Thomas Morgan, Cecile McLaurin-Salvant og Arild Andersen med Trondheimssolistene den 12. mai. Jeg har vært så heldig at jeg har fått presentert Stian Westerhus I veldig mange forskjellige konstellasjoner. Som sologitarist, I duo med Sissel Endresen, med Bladed, med Puma, med Trondheim Jazzorkester, med Britten Sinfona og Pale Horses. Derfor var det naturlig for oss når vi skulle bestille musikk til jubileumsåret, at vi spurte Stian om å skrive ny musikk for en besetning som han fikk sett sammen etter eget ønske. Vi fikk tilskudd fra Norsk Kulturråd til å gjøre det her. Og han har satt sammen et band som vi skal møte nå om noen få minutter. Med Frode Hatli, Ståle Storløkken, Helge Sten, Erland Dalen, Jonny Skalleberg på lyd og Jan-Erik Holto på lys. Bandet skal vi sende ut på turné I Norge med støtte fra Nasjonal Jazzscene I oktober. Forhåpentligvis med helt fersk plate I kofferten. De drar til Knoxville, Tennessee I mars 2019 på en av de mest prestisjefylte festivalene I verden. Konserten I kveld streames. Ta godt imot Stian Westerhus V. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Everyone's gone astray, but I will try my way. And if I don't make it now, tell them my thoughts went wrong. Tell them my heart was strong.
All right.
Yeah.
Tusen hjertelig takk. Erland Dahl, Helge Sten. Verdens beste trøkspiller, Frode. Ståle Storløkken. Janne Skalleberg, Jan-Erik Holtso. Tusen hjertelig takk for oss. Det så utrolig sjelden at man har mulighet til å spille konsert for et så fantastisk bra publikum. Da angrer man på at man ikke har skrevet mer musikk. Time to forgive and a time to forget. I wish all this rain would come and wash it away. And there's a time to let go and a time to move on. Just come on. She said you'd forgive me for what I've done. If I'm at birthday, you threw me a stone. So I pack up my things and leave you alone. 'Cause when everyone is wrong, and when you're the only way, there's no other place for me to sleep tonight. You never know the score.
Tusen takk. Ha en super kveld.